Hallo alle sammen, hører dere meg godt? På vegne av biblioteket så vil jeg ønske velkommen til denne bokpresentasjonen og boken Lesson Study i en nordisk kontekst. Det er en rekke UiS-forfattere som har vært bidragsytere i denne boka. Og det er Bjørg Oddrun Halsås og Gerd Grimseth som har vært redaktører. Før vi begynner så vil jeg si at det er kaffe og te og twist bak der, det er bare til å forsyne seg. Sist bok står bak busken der og selger boka. De tar kort. Hele presentasjonen er tenkt å vare til ca. 1 time. Og så er det inkludert spørsmål og kommentarer helt til slutt. Da tenker jeg at jeg gir ordet videre til instituttleder Elin Tuven. Og så ønsker dere en god fornøyelse. Sitte eller stå? Er det best å sitte eller stå? Ja, takk for at jeg har fått anledning til å kommentere denne boken. Den var veldig langt oppi. Hører dere meg? Ja. Når jeg fikk denne boken i hendene, så syntes jeg det var veldig, veldig kjekt. Og som instituttleder da, så ble jeg litt stolt også. Man kunne se at det var 10 ansatte fra fakultetet som hadde bidratt i denne boken. Og jeg vet jo at det ligger et langt og møysommelig arbeid bak. Men jeg skal bare lese et par avsnitt bak på boken, sånn at dere vet litt hva det dreier seg om. Lesson Study er en modell der lærere arbeider sammen i et kollegafellesskap for å utvikle en undervisningspraksis som skal øke elevenes læringsutbytte. Ved bruk av Lesson Study kan man forske på egen undervisningspraksis. Og denne boken da, der har en bidragsytere fra Danmark, Finland, Island, Norge og Sverige. Og felles for det de har fokus på, det er Lesson Study på ulike måter, ulike fag, ulike kontekster og med ulike metoder. Jeg vil konsentrere meg om noen av de kapitlene som det har vært bidragsytere her fra universitetet. I innledningen så sier for redaktørene at Lesson Study er et bidrag til å styrke lærerens profesjonsutvikling. Dette er lyden ut når jeg beveger hodet, eller hører dere? Dette er nytt? Nei, dere hører, ok. Samtidig så er det viktig å understreke at Lesson Study er en veldig gammel metode som utviklet i Japan og er brukt i Japan til skoleutvikling i 140 år. Så dette er ikke noe ny ting som plutselig vi har funnet på her i Norge. De sier det i forordet at det er viktig at lærere får en forskningsbasert tilnærming til egen undervisning. Og at i sin profesjonsutvikling så er det viktig at lærere går fra å være kunnskapskonsumenter til å være kunnskapsprodusenter. Og de peker også på Stortingsmelding og annen forskning som sier at økt kvalitet i skolen er avhengig av at lærere kan forbedre sin undervisningspraksis. Og så står det at Lesson Study i et nordisk kontekst handler nettopp om utvikling av profesjonalitet for å kunne forbedre elevers læring. Så det er det som er hovedfokuset. I denne antologien så setter han da søkelys på Lesson Study som metode og også et kritisk søkelys. Jeg vil, bare for at dere skal ha en litt sånn, hva er da en lesson study syklus eller time? Så bare veldig, veldig kort så vil jeg lese, si litt grann her. Det er helt fra mine egne, og det kan være at disse forskerne arresterer meg etterpå. Men jeg tror det er sånn som jeg oppfatter. En gruppe av studenter eller en gruppe av lærere planlegger en undervisningstime, kalt en forskningstime, veldig nøye sammen. De har en problemstilling, og de har mål for timen. Og kunnskap om tema og elevers forutsetning og læring, det danner hypoteser om hvordan elever kan nå dette læringsmålet. Og de utvikler da på denne bakgrunn en detaljert plan, hvor de blant annet skal observere elevers læring og elevers responser på de tiltak de setter i gang. Så det må inngå i undervisningsopplegget. Og så velger de da enten altså en av lærerne eller en av studentene som skal gjennomføre denne timen. Det vet ikke de på forhånd når de planlegger den.
Og de andre, de er observatører. Og så gjennomfører de teamen, og etterpå så reflekterer de over det de har funnet ut i teamen. Hva slags data har de samlet inn gjennom observasjoner og også gjennom intervju av elever etterpå. Og det fører da til en refleksjon og kanskje da en forbedring av teamen, og så prøver de ut en lesson study en time til. Så det er sånn kort fortalt. Som jeg sa, så er dette en metode som kommer fra Japan, sånn at det er ikke noe nytt. Så vil jeg si også litt, vi har hatt et forskningsprosjekt som heter Teachers as Student på Institutt for grunnskolelærerutdanning, idrett og spesialpedagogikk, og flere andre enheter er involvert. Og der har vi da prøvd ut lesson study som en metode i praksisopplæringen i lærerutdanningen. Og en har sammenlignet en normal situasjon der studenten er i en vanlig praksisperiode, og så har han prøvd det ut som en intervensjon når han har prøvd ut lesson study i praksisperioden. Og så har han samlet inn masse data som han da har produsert veldig mye forskning på. Og noe av det fremkommer i denne boken her. Boken, den er delt inn i fire deler. Det ene, første delen, er forskningsgrunnlaget. Der er det to kapitler. Og et av de kapitlene fra UiS-ansatte, jeg skal si kort om det. Så er det del to, som er profesjonsutvikling, altså i skoler på ulike måter blant lærere. Tre kapitler. Der har ikke vi skrevet noe, så jeg sier ikke noe om det. Men du kan si at det meste av forskningen som er gjort om lesson study er gjort i profesjonssammenheng, er gjort blant lærere. Og så er den største delen faktisk i denne boken, det er lesson study i lærerutdanningen. Og der er det hele 7 kapitler, der vi har inne 4 kapitler, så jeg skal kommentere noen av de. Til slutt er det en del 4 med lesson study i lokal kontekst. Så det er på en måte oppbyggingen av denne boken. Så skal jeg si litt om kapittel 2. Hva er forskningsgrunnlaget for lesson study som metode til styrking av profesjonskunnskap i skolen? Det er skrevet av Munthe, Bjuland og Helgevold. De viser da til hvordan lesson study har vokst frem i et historisk perspektiv fra Japan, videre til USA og til nå til nordisk kontekst. Og de viser til tidligere forskning av lesson study, som sier at lesson study, ja, ser ut å være en god måte til å utvikle lærerens kompetanse. Og de viser også til annen forskning og andre studier om lærerkompetanse, som de ser at både om lærerens kompetanse, de viser blant annet til Schulman, og de viser også til forskning om skoleutvikling, lærende skoler, det kollektive skolen, blant annet Hargreaves og Fullen, og sier at mye av lesson study-metodikken er veldig i tråd med det som allerede tidlig annen forskning viser hva som er viktig for lærerens profesjonsutvikling. Så sier de litt mer om forskningen som er knyttet til spesielt lærere da, i skolen, og at det ser ut som det har effekt. Og så knytter de det over mot lærerstudenter og TAS-prosjektet, og sier litt om det. Og konklusjonen da er at det ser ut som at lesson study, når det gjennomføres på en kvalitativ god måte, kan skape rammer for læring. Og de viser også til videre forskningsbehov, og bruke ulike design, følge prosessen over tid, longitudinelle studier, og de viser også på behovet for effektstudier, der en ser hva slags effekt får det på kort og på lang sikt for lærernes læring, og ikke minst for elevenes læring. Og så sier jeg det også, har Norden en kultur som støtter og legger til rette for metoder som lesson study? For det er jo en veldig samarbeidende metode, samarbeidende, utprøvende metode. Og har vi en kultur som fremmer det? Og de sier også at lesson study og ingen andre arbeidsmåter er noen quick fix. Og det er veldig viktig å være klar over, det er ingen quick fix. Men det er krevende. Så jeg sier at det er et veldig oversiktlig og informativt kapittel som setter lesson study inn i en kontekst, og understreker behovet for videre forskning, og at det er krevende, en krevende arbeidsmåte. Så går jeg til den delen med empiriske kapitler. Der vil jeg si litt om 2 av kapitlene der. Kapittel 9, det heter Lesson study som redskap i forskningsbasert lærerutdanning, og det er skrevet av Helgevold, Nesen Bjørkvik og Østrem. Det er fagfolk både fra pedagogikk og fra kroppsøving.
Og de har da fokus på den forskningsbaserte lærerutdanningen. Og de sier også, de definerer det, det også i dette kapitlet. For de sier, i dette kapitlet blir forskningsbasert knyttet til en spørrende innstilling blant yrkesutøvere, oppmerksomhet rettet mot elevene og samarbeid om planlegging, utøvelse og evaluering av læreryrket. Det kan være alle ikke helt enige i den definisjonen, men de har definert det sånn, og det er jo en viktig grep å ta. Og de er opptatt av å utdanne lærere med en spørrende undersøkende tilnærming til undervisning. Jeg har litt å... Stemmen har sviktet litt i det siste. Så de kommer også inn på dette med forskjellen på at jeg må opprettholde skille mellom en forskningsbasert lærerutdanning og tradisjonelle forskning som skal være ifølge vitenskapelige kriterier, og opprettholde det skillet. Det er et viktig punkt, synes jeg. Og så er forskningsspørsmålet da, kan lesson study være et tjenlig redskap i en forskningsbasert lærerutdanning, og hvilke forutsetninger bør være til stede for at denne arbeidsmåten skal fungere i overensstemmelse med slike idealer? Og da regner jeg med at det er idealene om den forskningsbaserte lærerutdanningen de viser til. Det er samlet inn i stort materiale. De har filmet, videofilmet veiledningssamtaler mellom praksisveiledere og praksisgrupper av studenter. 54 videofilmete samtaler, og det er flere fag, matematikk, engelsk, kroppsøving og naturfag. Og så har de da utviklet kategorier, et skjema for hvordan de kan vurdere disse filmene de har sett. Og de har veldig sånn kort oppsummert funnene. Nina, det er ikke helt riktig, det sier jeg kanskje. Så en av de viktige tingene de sier, så jeg synes det er at en ser en dreining fra at i normalsituasjonen, så altså når en ikke gjennomførte lesson study, så ser jeg at veldig mye av samtalen dreier seg om studentenes gjøring. Hva skal de gjøre når de planlegger timen? Hvordan skal de organisere? Hvordan skal de fordele arbeid? Hvilke aktiviteter skal de holde på med? Mens i intervensjonssituasjonen, så dreier fokuset vekk, ikke så mye mot hva de skal gjøre, men mot elevenes læring. Og det er jo et veldig viktig og spennende funn i denne artikkelen. De ser også at de bruker mer tid i veiledningssamtalene, og at det er mer kvalitet i veiledningssamtalene, og at også studentene er mer aktive i veiledningssamtalen. Og så spør de da, er det et tjenlig redskap? Og så har dere en litt sånn spørrende konklusjon, gitt prinsippene oppmerksomhet mot elevene, felles engasjement og en spørrende innstilling, så mener de å ha funnet dekning for at lesson study er verdt å satse på i lærerutdanningen, at de har på en måte empirisk dekning for det. Men så spør de et veldig viktig spørsmål, synes jeg. Kunne normalsituasjonen vært annerledes? For dersom en i normalsituasjonen hadde hatt et like omfattende samarbeid mellom praksislærere og faglærerne på campus, som en hadde i intervensjonen. Hva med hvis en hadde hatt en veiledningshåndbok på hva som skal vektlegges i veiledning når studentene er i praksis? Gjennom lesson study ble det utviklet en håndbok i veiledning som var veldig vesentlig. Hva om de i praksisperioder kunne vært inne arbeidskrav om systematisk observasjon av elever under en læringsøkt og intervju av elever etter en læringsøkt? Hva om de, sånn som lærerstudentene nå, de planlegger i fellesskap-teamet, men de vet på forhånd hvem som skal undervise dem. Hva om de da hadde trukket lodd etterpå, sånn at de visste ikke når de planla hvem som skulle få. Så spør de alle disse spørsmålene, og på en måte så føler jeg at de henger litt i løse luften. De blir ikke på en måte svart på. Men det som de sier, det er at lesson study skal kunne fungere som et nyttig redskap i en forskningsbasert lærerutdanning, må både idégrunnlag og metode forankres i felles visjoner og institusjonaliserte praksiser blant lærerutdannere både på campus og i praksis. Og det er jo ganske krevende å få til. Så det er en krevende arbeidsform. Og de sier også at vi må jo passe på at innføring av lesson study eventuelt i lærerutdanningen ikke blir en instrumentell, mekanisk sak der en på en måte ikke kjenner idégrunnlaget og prinsippene. Så det som jeg synes var det som jeg savnet litt i denne artikkelen, for jeg synes dere har stilt det veldig kloke spørsmål,
om, ja, hva om normalsituasjonen hadde hatt noe av det samme fokuset, for det kunne han jo godt ha hatt. Hva da? Sant? Det er jo kanskje fabulert litt over det. Og så tenker jeg litt sånn metodisk også. Lesson study, og det ser jeg når jeg har lest kapitlet, det blir jo gjennomført på litt ulike måter. Det er ikke veldig stramt, veldig protokoll. Og når da, da kan jeg jo spørre, hva var det som virket egentlig? Sant? Er det lesson study, eller er det andre ting som virker? Som egentlig sånn sett ikke trenger nødvendigvis å ha noe med lesson study å gjøre. Så det var liksom en liten kommentar til den artikkelen. Så tar jeg det et kapittel til, et sånn empirisk kapittel, det er kapittel 12, det er engelsk kapittel. Student-teacher reflections on the experience of undertaking an EFL, English as foreign language, lesson study project in initial teacher education. Det er altså lærere, det er altså studenter som prøver ut i engelsk i praksisen sin. Og forskningsspørsmålet her er, hvordan reflekterer lærerstudenter rundt erfaringer de får gjennom å gjennomføre et lesson study prosjekt i lærerutdanningen? Og artiklene er godt skrevet med og skriver om lesson study litt sånn generelt, men disse har et eget hvorfor fokus på refleksjon, hvorfor er det så viktig? Og de peker på det at når lærerstudenter kommer ut, så er det ganske overveldende. Og det blir lett til at de har fokus på seg selv, sånn som den artikkelen som Helge Vold og Co. skriver kjennetegnet i normalsituasjonen. Og det at du har tid til å reflektere kan være viktig. Og refleksjon er en veldig viktig og integrert del av lesson study. Å reflektere og stille spørsmål ved egen og andres læring og praksis, det er det det bygger på. Datagrunnlaget der, det er forskningsgruppeintervju med to grupper av studenter som prøvde ut lesson study i engelsk, en i 20. trinn og en på andre trinn. Litt om resultatene der. De sier ja, de også så det at de fikk økt fokus på elevene og deres læreforutsetninger, men de sier det var vanskelig å predikere elevresponser. Det var krevende. Og så synes jeg det var noe interessant. De sa at de overestimerte kunnskapene til elevene i 20. klasse, men undervurderte kunnskapen til elevene i 2. klasse. Så ganske, ganske interessant. Og det fikk igjen betydning for neste runde med lesson study. De sa også at observasjon var vanskelig, men samtidig veldig lærerik. De hadde intervju. Og det som etter intervju med en av de flinke elevene, da svarer en flink elev, det står et sitat, timen var gøy, men jeg lærte ikke noe nytt. Og de sa også at de var blitt flinkere til å gjennomføre en velbalansert undervisningsøkt som passet for de fleste elever. Ja, de sa også at det var vanskelig å bringe teori og verdigheter som de har lært på campus inn i lesson study-syklusen. Og det er jo noe av det som er målet å skulle kunne bringe det sammen. Men det at de hadde kollektivt ansvar var veldig viktig. Og de konkluderer med at lesson study, ja, det har et potensial i lærerutdanning. Så jeg sier to ting. Det er jo et lite utvalg her, sant? Så jeg må trekke forsiktige konklusjoner. Det er vel 8 studenter. Men samtidig så, og det er det de gjør også, de trekker forsiktige konklusjoner. Og på alle disse, det er ikke noe sånn bombastiske konklusjoner, men trekker forsiktige konklusjoner. De kunne jo også dra den, ja, men hva om vi hadde styrket normalsituasjonen? Hva ville skjedd da? Sant? Så der er sånn, henger det noe, føler jeg. Og så synes jeg det var litt morsomt dette her, at den eleven som svarte at timen var gøy, men jeg lærte ikke noe nytt. Og da spør jeg litt, hvordan er lesson study som virkemiddel i forhold til tilpasset opplæring? Vil lesson study kunne være virkemiddel til å styrke? Vi vet jo det er vanskelig, eller kan det gjøre det vanskeligere, for man blir så fokusert på disse og gjennomfører den økten at den på en måte glipper litt. Så det er sånn, jeg synes jeg bare kunne kanskje fulgt det opp i artikken, og det er savnet en liten sånn fabulering om det til slutt. Det aller siste, nå ser jeg tiden går, men hun hadde noen minutter før, så jeg har fremdeles 3 minutter igjen. Så kapittel 10, som jeg synes var et veldig spennende kapittel, for det er nemlig et teoretisk kapittel. Da bruker en teoretiske briller og analyserer lesson study og analyserer praksisopplæring som to ulike aktiviteter. Kapittelet heter aktivitetsteoretiske perspektiver for lesson study og praksisopplæringen i grunnskolelærerutdanningen. Det er Mosvold og Bjuland som har skrevet det kapittelet. De peker også på at
lesson study ser ut til å være en spennende og potensielt god metode, men at erfaringen vi har gjort at det krevende å prøve ut, og spesielt når det skal prøves ut av folk som ikke har så veldig godt kjennskap til lesson study. Og den, det de sier kan det å analysere disse to aktivitetene, altså lesson study som en aktivitet og praksisopplæring som en annen aktivitet, kan det å analysere det lys av aktivitetsteori, kulturhistorisk aktivitetsteori, være egnet til å analysere, identifisere, forstå og eventuelt inngå mulige utfordringer med å implementere lesson study. Og jeg synes det at de går gjennom analysen på en veldig god måte. De viser at teoretiske perspektiv kan faktisk bidra til å få lys, forstå mer om lesson study og hvordan det skiller seg fra en vanlig praksisopplæring. Og det er laget i denne nå. Jeg skal bare, hvis når dere kjøper boken og leser dette kapitlet her, sant, så har de to modeller inni den. Jeg har laget noe sånt, jeg skal bare se her. De har to modeller der de setter opp. Den ene er, her er lesson study som aktivitet. Den har laget en god modell som vurderer de ulike, ser på de ulike elementene i lesson study. Og så har de en annen modell som er fra Haugan, en annen forsker, som har gjort det samme for praksisopplæring. Og da får en tydelig fram hva det er som er forskjellen mellom de. Sånn at jeg synes det var ganske nyttig kapittel. Og så sier de noe om til slutt at praksis, de sier at lesson study på en måte er en ting, og lesson study i praksisopplæring er noe annet. Og så har vi praksisopplæringen som er en tredje ting. Og da tenkte jeg kanskje gjør en det litt for komplisert. For jeg tenkte kanskje at det som andre kapitler sier noe om at det er så viktig at for at lesson study ikke skal bli en mekanisk, instrumentell ting, så må en ha idégrunnlaget, altså det teoretiske fundamentet og prinsippene på plass, metoden på plass. Og da må jeg jo holde fast på det, om det er i lærerutdanning eller om det er i læreryrket. Så er det jo andre forhold rundt som kanskje påvirker det, men jeg synes det stilte jeg med litt sånn spørsmål om det gjorde det kanskje unødvendig vanskelig. Lesson study kan være med å være et dypdykk inn i praksis og kan gi erfaringer som kan overføres til andre praksisperioder, til annen undervisning. Slutt avsluttende kommentarer. Gjennom TAS-prosjektet så har vi forskere nå på UiS, og ikke bare ellers også, altså ikke TAS-prosjektet, vært med og nå videre i programområdet Lærerens profesjonsutvikling, så har vi etablert et spennende forskningsfellesskap her på universitetet om lesson study i lærerutdanning. Det er viktig kunnskapsutvikling, og en samarbeid er både nasjonalt og internasjonalt om dette. Så det sprer seg også til andre, og en har konferanser og så videre. Så det synes jeg er veldig bra, og denne antologien er et uttrykk for det. Hovedkonklusjon. Forskning tyder jo på at lesson study i praksisopplæring har et potensial for å styrke studentenes undervisningspraksis og kompetanse. Det synes jeg at vi kan lese ut av her og annen forskning. Men samtidig så peker alle på at det er krevende og utfordrende. Og de peker også på at det er særlig utfordrende når de som skal bruke lesson study tar de i bruk, ikke de som har forsket på lesson study, og ikke dermed har den inngående kjennskapen som de som har forsket på lesson study har. Og kan det bli for mekanisk, og hvordan kan vi eventuelt forhindre at det blir mekanisk? Og jeg tenker at utvikling og styrking av praksisopplæringen, ja, lesson study kan være et viktig bidrag inn i det, men det er ikke enten eller lesson study. Erfaringene gjør med lesson study, og de spørsmålene en har stilt i forhold til hva om en hadde gjort det i normalsituasjonen også, kan gi viktige bidrag til å styrke praksisopplæringen som helhet. Takk. Ja, da bare fortsetter jeg. Som Elin sa, så er vi fire stykk her i dag av forfatterne, så når de står i den rekkefølgen, så vil vi si ganske kort litt om de forskjellige kapitler. Så
Det kan gjerne bli litt overlapp med det som Elin sa, men jeg tror allikevel at vi vil komme med noen sånne små hovedpunkter fra de ulike artiklene. Det femte kapitlet var skrevet fra naturfaget fra Martin Juler og Bjørn Haaland, men de var dessverre forhindret å være her. Så vi har fem bidrag, men vi har fire som vi vil løfte frem her. Jeg skal ikke gjenta det som Elin sa, for jeg synes hun på en god måte leder seg gjennom det kapittel 2 som Elaine Munthe, meg og Nina Helgevold har skrevet. Men jeg har lyst til å komme med en litt sånn kritisk kommentar som er viktig for oss hvis vi tenker her med lesson study. For det kan jo være noen av dere sitter her, hva med forskning på lesson study, og hva er det som vi bør løfte frem? Og når vi på en måte gikk gjennom review av litteratur, og det gjør vi også nå i et større samarbeid med Universitetet i Leicester, der vi går inn på og går inn og ser på litteratur som skrevet på lesson study i forhold til lærerutdanning. Og det vi ser, det er at det der er en del beskrivelser av ulike faser i gjennomføringen, og det blir en god del læreres opplevelser og erfaringer med dette som arbeidsform. Og det er flott, men det som er viktig fremover i feltet, det er at vi får enda flere artikler som viser en koherens mellom det teoretiske grunnlaget, altså rammeverket, inn imot det som skjer i lesson study-syklusen, og når en da analyserer funnet og knytter det til teori. Det var bare for at vi selv også er klare ved det når vi jobber med lesson study, at vi prøve å jobbe med dette. Og det er derfor som vi foreslår også at det er behov, som Elin også sa, mer effektstudier på lesson study, og særlig studier som viser konsekvenser av elevers læring. Det er viktig. Og som hun også nevnte, longitudinelle studier og komparative studier, noe som når vi har tatt sånne reviews, så er det noe som vi trenger mer av. Det var ganske kort bare et sånt tillegg til det som Elin sa, ellers så trenger jeg ikke gjenta det hun sa. Men TAS-prosjektet, de andre kapitler dreier seg jo om TAS, så nå var Elin innom det, men jeg tenkte at jeg skulle gi en kort liten ramme, kanskje det supplerer litt det som Elin sa, men vi hadde da et prosjekt som var støttet av Forskningsrådet fra 2012 til 2015, der vi så på lærerskolestudenter i deres fjerde semester, og som Elin sa, det vi kalte for business as usual, eller normalsituasjonen, så vi fylte to grupper i matematikk, kroppsøving, engelsk og naturfag, både i det vi kaller for normalsituasjonen og i intervensjonen. Så i normalsituasjonen da så vi på hva er det som skjer. I intervensjonen så hadde vi workshops der vi samarbeidet med praksislærere, og Elin snakket om en håndbok som ble utviklet, og det var i lag med praksislærerne. Og ut av den håndboken så utviklet jeg meg bok. Nå fikk jeg lov, selv om det ikke er denne boken vi skal presentere i dag, men den er et vesentlig grunnlag for det som kom i den forskningsboken i den nordiske konteksten. For denne boken viser det som vi sammen utviklet med praksislærere, og som er mer en sånn en verktøybok for lærere i skolen, der står om hva type spørsmål er fornuftig å stille i en veiledningssamtale, og så videre, i en førveiledning, en etterveiledning. Og jeg skal ikke drive mer reklame for den, men det er en viktig del av det med TAS-prosjektet. Så vi stilte oss et spørsmål, kan en sånn lesson study-inspirert praksisopplæring bidra til at studentene raskere vender oppmerksomhet mot elevers læring, fremfor at den er opptatt av den enkelte lærerskolestudents prestasjon til å gjennomføre timen, og så videre. Jeg har et lysark til. Ganske kort resultat fra TAS-prosjektet. Det vil bli utbrodert mer i de andre presentasjonene også. Men det vi så som var en fordel, eller som vi så en endring på, det var den kollektive planleggingen og gjennomføringen. Og at de utviklet et lærerfellesskap, eller læringsfellesskap. Det var mer grundige og detaljerte planlegginger, og det var større fokus på elev og fag, noe som de andre også vil brodere ut. Men for å helle et liten kritisk igjen, så så vi at det var liten faglig dybdelæring, særlig i matematikk, så vi at det var et fag som var et sånn spesielt utfordrende, og det har jo Reidar og meg skrevet en artikkel om i Tate, altså en sånn artikkel som
dere kan se mer på det, for jeg har ikke tid å gå inn på nå hvorfor det faget. Men vi så det generelt også at det kunne vært enda mer faglig dybdelæring. Så det er på en måte det vi har lyst til å gjøre i det neste prosjektet og ha fokus på. Da tror jeg bare vi overlader til deg, Nina. Ja, jeg er Helgevold, bare sånn at det er sagt. Nina, og jeg snakker på vegne av Gro Nesen Bjørkvig og Sissel Østrand. Ok. Vårt spørsmål var om lesson study, eller titlen på kapittelet er om lesson study kan fungere som redskap i en forskningsbasert undervisning. Og det har vi gitt noen svar på. Du etterlyste noen, Elin, men jeg skal prøve å si litt mer om det underveis. Det er jo veldig sterkt i både nasjonale forskrifter og retningslinjer at lærerutdanningen skal bli mer forskningsbasert, og at studenten skal jobbe på mer forskningsbaserte måter. Men hva er nå det da? De skal jo ikke være bare forskere, de skal være lærere, men de skal jobbe på forskningsbaserte måter. Og følgegruppen for lærerutdanning, de beskriver tre ulike måter å forstå dette på, som en, at faglærer introduserer studentene for forskningsbasert litteratur. En annen ting som har fått stor oppmerksomhet i den forrige grunnskolelærerutdanningen, og som nå er endret litt i den nye reformen som kommer, er den bacheloroppgaven som ble innført, så nå er jeg litt usikker på hva den blir, til og med at det var en forskningsbasert tilnærming til praksis. Og så skriver de også om at studenten kan gjøre små forskningsprosjekter i praksis. Og det var jo testprosjektet. Det var at de skulle ut og forske på noe i klasserommet. Så sånn sett så ligger svarer lessons study i testprosjektet på det oppdraget der. Det står så fint teoretiske linser. Det må vi jo ha når vi skal drive med forskning. Og våre linser de har vært virksomhetsteoretiske perspektiv, så opptatt av redskaper. Vi bruker redskaper, historiske og kulturelle, for å samhandle med verden, være i kontakt med verden og forstå verden. Og i den sammenhengen så kan vi se både på ulike veiledningsmodeller, ulike måter å gjøre veiledning på, og lesson study som pedagogiske redskaper i studentens læring og utvikling. Og nå vil jeg prøve å si noe om det som du sa. Fordi at i dette materialet så vi på, altså i dette kapitlet så snakker vi om veiledningssituasjonen, veiledningsøktene i normalsituasjonen i forhold til i lesson study intervensjonen. Og det så viste seg i normalsituasjonen, det var variasjon. Det var utrolig, vi ble slått av den veldige variasjonen det var i veiledningene i normalsituasjonen. Alt etter hva praksislærer, hva grupper, hva skole, og så videre, var det mye større variasjon enn kanskje vi forventet. Det var noen likheter, men det var stor variasjon i måten det ble gjort på. Og så kan du si, veiledningen preger noen rituelle mønstre. Veiledning i norsk tradisjon har lenge vært forstått som handling og refleksjon i lys av Handal og Lauvås, en handling- og refleksjonsmodell. Og det bar en del av disse veiledningøktene preger. Så kunne lesson study, måten å designe en forskningstime på, stille spørsmål og så videre, samtalen rundt dette her, innebærer noe nytt, noe annet, noe utvidelse av de veiledningstradisjonene, så er rådene. Og da er Linn tilbake at vi stiller noen spørsmål her. Var det lesson study, eller gitt at dette hadde vært gjort i normalsituasjonen? Men det var ikke gjort i normalsituasjonen. Sånn at om vi snakker om lesson study eller ei, så er det et stort potensial for å bli mer utforskende i studentenes tilnærming til praksis. For i veiledningstradisjoner så er det ofte at de skal gjøre noe på bestemte måter. De skal gjøre det kanskje sånn som praksislæreren liker at det blir gjort. Eller de veiledningsritualene, det var nettopp en avhandling i Kristiansand, som forteller meg at de er ganske terapeutiske. Det gikk fint. Det var bra. Du klarte det fint. Veldig godt. Nå setter jeg litt på spissen. Mens så kan denne måten å jobbe på gjøre at studentene får en mer utforskende, mer enn hva jeg gjør,
Hva er det som beveger seg i eleven der ute? Hvordan forstår jeg de? Hvordan får jeg tak i informasjon om elevene? Og det vil jo prege veiledningssamtalene også. Nå er jeg litt usikker på tiden, for dette hadde jeg ikke planlagt, men jeg måtte bare svare det. Men det vi prøvde å gjøre, har gjort i dette kapittelet, og i andre sammenhenger, kommer å skrive om veiledning i lærerutdanningen, i lys og lesson study, så prøvde vi å utvikle et... analysere det empiriske materialet som kunne sammenligne normalsituasjon med intervensjon. Det gjorde vi gjennom tynne beskrivelser, og det er eksempler på det i dette kapittelet. Vi så både på hva de snakket om, og måten de snakket på. Jeg skal vise ett eksempel på tynne beskrivelser, som handler om kommentarer. Det var en kategori av samtaleaktivitet, hvordan de responderte på hverandres utsagn i veiledningssituasjoner eller samtalene. Så viser en ganske stor forskjell mellom normalsituasjon og intervensjon. Og dette er to naturfaggrupper, og de var enkle å sammenligne, for det var fire studenter i hver gruppe, det var det ikke alltid. Så når dere ser på det bildet, så vil dere se noen ganske store forskjeller. Til høyre der så ser dere normalsituasjon, og nei, til venstre selv ser dere normalsituasjon, og til høyre så ser dere intervensjonen. Det første som slår oss når vi ser på denne oversikten, eller denne figuren her, er antall kommentarer. Hvor utrolig mye mer det snakkes i intervensjonen enn i normalsituasjonen. Det trenger ikke bety at alt de snakker med så mye bedre, men det snakkes mer. Og da er det jo antall, vi kan tro at de får gått mer inn i ting. En ting til så veldig synlig i denne figuren her, det er hvem som snakker. Et minutt er jo de ferdig. Den til venstre, så er det tre personer som er dominerende. Den til høyre, der er alle inne med samme samtaletid. Så, kort oppsummert. Vi så at tidsbruken endret seg dramatisk, vil jeg si. Vi så også at samtaleaktivitetene endret seg. Det var færre beskrivelser hva jeg gjorde, og mer diskusjon om elever. Vi så også at rollen til praksislærer endret seg fra en som hadde svarene til en som stilte spørsmål. Det var interessant. Vi så også at det var betydningsfullt i hva grad de hadde klart å gjøre gode observasjoner, og hva grad de hadde snakket med elevene om observasjonene. Det ble viktig empirisk materiale i veiledningssamtalene, som bidro til å løfte kvaliteten på samtalene. Vi så også at samtalen ble mer dialogiske. Tilbake igjen til avslutningen. Ja, er det et nyttig redskap i utviklingen av forskningsbasert lærerutdanning eller forskningsbaserte arbeidsmåter i lærerutdanningen? Ja, det har et stort potensial, men ingenting blir noe av seg selv. Sånn at hvem og hvor og hva måte tar tid å utvikle forståelsen for hva slags læringsprinsipper er det knyttet til lesson study. Og det klarte vi ikke gjennom dette lille prosjektet. Så det er et litt mer langvarig arbeid. Ja, ferdig. Ja, jeg heter Reidar Bosvold og skal si litt om et kapittel som Raymond Bjuland og meg skrev sammen. Og det var jo litt hyggelig når Elin omtaler som et nyttig teoretisk kapittel. Det er jo liksom to ord som ikke alltid blir brukt i samme setning nå. Så det var jo kjekt. Men i dette kapitlet så forsøkte vi å gjøre en litt mer teoretisk fundert analyse, og der tok vi utgangspunkt i kulturhistorisk aktivitetsteori. Kulturhistorisk aktivitetsteori, eller virksomhetsteori som det også av og til blir oversatt til norsk, handler jo egentlig om ulike teoretiske perspektiver som tar utgangspunkt i blant annet Vygotskij sine tanker. Vårt utgangspunkt var Leontievs teori om kulturhistorisk aktivitetsteori. Og der hadde vi særlig fokus på hans skille mellom de overordnede aktivitetene som er rettet mot et bestemt objekt med et bestemt motiv. Som neste nivå så har du de målstyrte handlingene, og på et tredje nivå har du operasjoner som ofte utføres mer automatisk. Så var tanken vår da at gitt det som vi har sett i TAS-prosjektet, at ting blir ikke til av seg selv, som Nina sa. Det er en del utfordringer knyttet til innføring av lesson study. Vi så også blant annet at særlig i matematikkfaget så var det ikke alt som fungerte helt sånn som vi hadde ønsket.
Så med utgangspunkt i det så prøvde vi å se, ok, hvis vi nå ser på lesson study som en aktivitet, rettet mot et bestemt objekt med et bestemt motiv, og de målstyrte handlingene og operasjonene som det er knyttet til, og se på det, og se opp mot praksisopplæringen som en aktivitet, og bruke de teoretiske brillene, hva kan det hjelpe oss å se noe? Så vi tok det som utgangspunkt. Nå skal jeg vise den fine tabellen som Elin ikke klarte å vise dere helt i sted, som dere sikkert ikke så. Dette er en oversikt, en forsøk på en måte dekomponere lesson study som aktivitet. Og så har vi en tilsvarende tabell på praksisopplæringen. Vanlig praksisopplæring kan du si er en type aktivitet som er rettet mot at lærerstudentene skal få en praktisk øving i det lærerarbeidet de skal lære seg til å gjennomføre. De skal lære seg å bli lærere på en måte. Hvis du ser på lesson study, som vi ser i denne tabellen, så er det rettet mot et litt annet objekt, og med et litt annet motiv. Det handler nemlig om at en skal forske på sin egen undervisning, for å styrke elevens læring. Og det er et ganske annet fokus. Det å øve på å bli lærer, og det å forske på egen undervisning, det er to ganske ulike ting. Hvis vi da i tillegg ser på de ulike målstyrte handlingene som denne aktiviteten består av, så kan vi se mange av de overordnede sett lignende type handlinger. Det handler om å planlegge undervisning, det handler om å gjennomføre undervisning, og det handler om å evaluere undervisning. Men hvis vi ser litt nærmere på målet for disse handlingene, så vil vi se at de også er litt forskjellige. I lesson study så handler planleggingen om å utvikle en plan, men med et mer overordnet fokus på å forbedre undervisning. Det handler om å forske på sin egen undervisning. Det er ganske annerledes enn det som er i vanlig praksisopplæring. Tilsvarende, gjennomføre undervisning. Den er ganske lik, kanskje, på målnivå. I tillegg så har vi i lesson study et veldig fokus på observasjon. Vi skal observere elevers læring, og vi skal planlegge observasjon av undervisninger med fokus på elevenes læring. Det er kanskje en type handling som ikke vi har i samme grad i vanlig, i hvert fall ikke så formalisert som i vanlig praksisopplæring som i lesson study. Og tilsvarende, hvis vi ser på operasjonsnivået, så vil vi også se enkelte forskjeller. Bare for å nevne noen av de mest sentrale. Formulere et forskningsspørsmål. Lesson study handler om å forske på sin egen undervisning. Og da skal en som gruppe formulere et forskningsspørsmål. Hva er det vi ønsker å lære av dette her? Det er ikke helt identisk med det som vi ofte ser i vanlig praksisopplæring. Da skal en lære seg å bli lærer og øve på det. I tillegg så handler det om prediksjon. I lesson study er en veldig opptatt av å prøve å forutsi hva kan vi forvente at elever vil svare når vi gir dem en bestemt type oppgave, for eksempel. Hva slags type feilmønstre, hva slags type svar kan en forvente, og hvordan skal en forholde seg til det? En bruker lang tid på å analysere den planen med utgangspunkt i forskningslitteratur og så videre, på en litt annen måte enn det en som regel har tid til i en praksisopplæring. Så på ulike nivåer, så er det en del forskjeller. Overordnet sett så kan en si at disse de overordnede aktivitetene kan vi si er styrt mot ulike objekter og har ulike motiver. Selv om en del av handlingene tilsynelatende ser like ut, så er det en del vesentlige forskjeller. Det er også noen handlinger innenfor lesson study som er viktige og som ikke i like stort fokus i praksisopplæring. Og i tillegg så er det en del operasjoner som aktiviteten lesson study består av, som ikke er like framtredende i vanlig praksisopplæring. Og alle disse tingene kan vi med disse teoretiske brillene argumentere for at de er så vesensforskjellige, selv om det på overflaten kan se tilsynelatende likt ut, at det er ganske utfordrende. Det krever en ganske vesentlig omstilling for de som skal gjennomføre en lesson study kontra en vanlig praksisopplæring. Og kanskje spesielt da, når deltakerne i utgangspunktet er uerfarne som lærere. De er i ferd med å lære seg å bli lærere, og så skal de i tillegg ha dette skiftet av fokus.
Det var noen av de perspektivene som vi diskuterte og problematiserte i vårt kapittel, og som jeg tror er ganske viktige for å kunne få en vellykka gjennomføring av lesestudiet i en lærerutdanningssituasjon. Takk. Okay, so I'm the Larson in the Larson and the Drew, and the Drew sits there. So I will do my part in English so that I can be just as good as the people that have gone before me. Our question for our capital was we really wanted to focus, really everything that I do, I really want to make sure that my students are with me rather than against me. And so my focus was very much, so what's in it for the students? We think it's wonderful, we think it's really good, but what's in it for them? Since this chapter in the book has been written, we've also looked at the kind of things they comment on in their own reports that they write for English too. So this is, if you like, the precursor to further work that we've done since then. And this work, as Ellen has already introduced, was done with a second grade group and a seventh grade group. And that in itself showed some difficulties. For example, one of the things that we ask our students to do when they're doing lesson study is to interview the pupils afterwards. And it's very difficult to interview second graders. So that in itself showed us that there are some things here that we need to be aware of when we send our students out to do this. We had, under the task project, we had a lot of data, and one of the data sets we had was we did focus group interviews before they went out in practice, and then we did focus group interviews after they came back. And this article is based on the two focus group interviews that they did when they returned. And then looking at their responses, Ian and I looked at and did some content analysis just to see what are the students getting out of it? How do they report the effect of it on themselves? So this is a self-reporting focus. So our research question was how did the student teachers reflect on the experience of conducting a lesson study project in their teaching practice? Okay. Hang on, I've lost my page 7. There it is. So what we found was very positive, actually. We found that students were able to reflect on their experience from a number of perspectives. First of all, they became much more focused on the pupils, which was one of the main aims of lesson study, is to turn the focus, as you heard from my colleagues before, is to turn the focus away from themselves and onto pupil learning. And this in fact happened, that they were much more focused on the pupils, much more focused on the pupils' learning and their general abilities. And pupils began to be, rather than a class, they began to be individuals. So when we talk about differentiation of pupils, this is a big factor. If you can get the students to start focusing on individual pupils, Peter Dudley talks about the classroom being like a fast-flowing river, that students can't see what's going on in them because it's happening so quickly. And that's the same whether you're a student or whether you're a teacher, a fully qualified teacher. Everything's happening so fast. And so we were hoping that by taking a lesson and actually just having focus on 3 or 4 individual pupils, that this would actually help the river to slow down a little bit, or at least give us a little bit more detail in what was rushing past. The other thing that the students commented on was they seemed to have a much deeper understanding of the classroom as an arena, and how the subject, our subject, English as a Foreign Language, can be best taught within that space. So they seemed to be much more connected to different activities, different ways of doing it. Some of the comments that we've had outside of the focus group interviews were things like,
When we were building on designing our lessons, we really had to fight for the activities that we wanted to have in that research lesson. And as we were fighting between us about which activity was best, we had to start giving reasons for why those activities were best. It wasn't just that that was an activity that I'd tried before and that worked, but okay, why did it work? Where's the background? And so suddenly they needed that theoretical background that we like to give them, but they don't always like to use. So that was very interesting to see. Another thing which I thought was actually very different from what we'd seen before was there seems to be a big personal development element to this. Being a teacher is, although it used to be a job where you could kind of go into your own classroom and work on your own in isolation, in isolated splendor, as we say in English, teaching is no longer a profession where you can go into the classroom alone and work on your own. Everything, if any of you have worked in schools today, especially in primary schools today, you know that it is a profession where people are working together, they're sharing ideas, they're sharing responsibilities. And I think for our students, this was a really interesting part of what lesson study brings them, because they are forced to work. And they say things like, not more group work. But then when they've done it, they say that this is unlike any kind of group work we've ever done before. One of the things they say is because of the fact that they don't know who's going to teach the lesson until the class teacher says it's ready to go, that all of them in that group are fully involved in the planning phase. So you don't get anybody sitting on the radiator. You don't get anybody who just has to run off at the last minute. Everybody's involved. And so this group work is very different from the normal kind of group work that they'd experienced before. The other thing that they said was that they became much more confident in their teaching, much more confident in their ideas, much more confident as teachers, prospective teachers. So the final comment is the final comment. We as researchers suggest that it has an enormous amount of potential, both in the subject, whatever you're doing it in. It seems to bring benefits both to subject learning, but it also seems to bring benefits in personal development of our students. And in the English department right now, all our students do lesson study, so we're very much in implementing it with our students on a continuous basis. Thank you.